Hei sånn, i neste svømmetime skal vi ha undervannshockey. For å spille undervannshockey trenger vi køller, to ulike farger, to ulike sett for å skille lagene. Og vi trenger en undervannspuck. Den her er en plass mellom et halvkilo og et kilo, og det er av plast, og inni her er det bly. Den ligger på bunnen. I tillegg til det her, to redskapene vi spiller med, så bruker vi de ringene her. Den legger jeg på bunnen, inntil kantene, så det er et mål. Pucken skal føres inn mot målet. Det er sånn vi scorer. Reglene som innebandy, ishockey, vi fører pucken med kølla. Skyver den langs bunnen. Når du har lagt de tre ringene som vi bruker til mål på kanten, de skal legge på byen. Her, inntil kanten her. Og du skal legge et likens tre ringer på andre siden, på bunnen av bassenget. Vi starter med pucken midt i. Lagene står inntil hver sin kant. Vi har en 4-5 på hvert lag. Jeg setter i gang spillet, og da er det om å føre pucken bort til mål. Det er det andre sitt mål. I tillegg til kølle og puck, bruker vi svømmebriller. Eller aller helst, dukkemaske og snorkel. Vi skal se litt hvordan de gjør det, de som driver å spille aktivt. Jeg har tjuvlånt noen klipp fra YouTube som gir et bilde om hvordan dette kan spilles.